folkens. Vi må bare leve med at kommer et kongsfeiseland. Vi er ikke vant til på Sørlandet. Jævlig heldig med dagen i dag. Ja, satser på det. Det var alltid spenning med de batteriene da. De tappes ekstremt fort. Ja. Neida. Vi har tre batterier, men alle tre er egentlig tomme da. Så jeg lader litt imellom, liksom. Kast i mål, kast i mål! Smaker din egen medisinkaffe. Nei, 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 ikke da, ikke da. Yeah.
Gå på hoppene. Stå lengst vekk. Elgen skal gjøre seg umotståelig for damene. Rett til barings. Selvfølgelig elgen funnet en ball. Og brødreduellen, brødreduell. Redning ordne. 6.38. Redning ordne. Yeah.
redning. Da kjør 10.55 redning, Markus. Vekk med han. Nei. Kjellerblås ikke.